Som jeg sa innledningsvis, så heter jeg Marianne Nordstrøm, er klinisk ernæringsfysiolog her på Frambu, og var for noen år siden så heldig å få lov å fordype meg litt i akkurat dette her med folkehelse og livsstilsrelatert helse hos voksne med utviklingshemming. Og da, når jeg tok doktorgrad på det temaet, så jobbet jeg med personer som har Downs syndrom, personer som har Prader-Willis syndrom og en gruppe voksne med Williams syndrom. Så en del av det jeg skal presentere i dag jeg prøvde å sette det inn i en sammenheng, men også noen av resultatene da fra den avhandlingen som jeg ferdigstilte høsten 2015. Jeg har hele bakgrunnen for at jeg engasjerte meg i dette temaet er at jeg som ernæringsfysiolog opplevde etter hvert å få ganske mange henvendelser fra bofellesskap, fra voksne brukere selv og fra pårørende om overvekt og utfordringer rundt vekt som øket. Og da gjaldt det egentlig mange ulike av Frambus diagnoser. Så derfor skal vi nå snakke litt om hva er om dette med å tenke hvordan kan vi sørge for at man også som voksen har en god helse, og at den helsa man har blir så god som mulig, så lenge som mulig. Og det er jo det man omkaller som folkehelsearbeid i andre sammenhenger, som handler om hva slags rammer og strukturer og tiltak vi som samfunn gjør for at alle oss som er en del av det norske samfunn skal ha en sunn helse. Eller som Per Fugelli sier, helseligningen, han mener at for å ha en god helse så må vi se på det utifra et biologisk eller medisinsk ståsted, og det har Anne-Grete gitt oss en god bakgrunn i dag morges, hva vi må tenke på i forhold til Williams syndrom. Men skal de leve et sunt og langt liv og redusere risikoen sin for både psykiske helseplager og fysiske helseplager, så må vi også være litt opptatt av de andre rammebetingelsene rundt. Altså kulturen, vi blir alle påvirket av det miljøet vi er i. Og som Per Fugelli sier, politikk opphøyd i annen, fordi hva slags rammer og vilkår vi som samfunn til enhver tid legger til rette for, har også ganske stor innvirkning på helsa til hver og en av oss. Og så er det sånn, hvorfor skal man være opptatt av dette her? Kan man jo lure på. Før måtte jeg ofte argumentere med det. Nå må jeg si at jeg opplever et sterkt økende engasjement i norske kommuner rundt akkurat denne problemstillingen med hvordan ivareta helsa til voksne med utviklingshemming. Mange ting er på gang. Men hvis vi skal legge i hvert fall noen data til grunn, så er det også sånn at vi vet lite akkurat om sånn spesifikt om hvor lenge lever man i snitt med Williams syndrom. Det har man ikke gode data på. Det er kanskje ikke så interessant heller, fordi dette har vært en ganske rask utvikling de siste årene. Men hvis man bare ser på alle som har en utviklingshemming, så ser man jo dessverre at det er de har høyere dødelighet gjennom hele livet og lavere livslengde. Men igjen, den har vært veldig raskt økende, så ting er i positiv utvikling. Når man har gått inn og sett på hva er det som gjør at de har høyere risiko for å få helseplager, også som voksne, så er det jo det at de har høyere risiko for en del sånne tilstander, helseplager, som er forbundet med de spesifikke diagnosene. Det har vi hørt litt om. Men så er man etter hvert også blitt mer klar over at de har litt andre sosiale forhold, altså mener at det at man har lettere for eksempel for å ha mindre sosialt nettverk og et færre å kunne støtte seg på når man får problemer. Og det er klart at sånne ting er viktige når man tenker for eksempel psykisk helse, men også andre helseproblemer. Så er det her med at man har funnet egentlig ganske konsekvent i alle studier at denne gruppa har lett for å gå med uoppdagede helseoppfølgingsbehov. Altså, det var en kronglete måte å si det på, men det er altså, som Anne-Grete sa, alle kan få helt vanlige diagnoser, men det er ikke alle som like klart klarer å uttrykke at man går og brygger på eller har plager som trenger oppfølging og tiltak. Og for å spinne videre på det eksempelet hun hadde, så kan jo for eksempel man gå rundt og ha urinveisinfeksjon for eksempel.
mens vi andre kan lettere gjenkjenne og skjønne at vi kanskje må søke hjelp, at her har det skjedd noe endring, så kan en person med Williams syndrom for eksempel gå og holde på en sånn hemmelighet en stund før det blir oppdaget, hvis man ikke er oppmerksom. Så foregår det absolutt mindre forskning på helseutfordringer og behandling. En studie fra 2014 viste at det å ha en utviklingshemming førte til at man var ekskludert fra 98% av all forskning på medisinsk behandling som ble publisert i da, hadde man tatt et tilfeldig utvalg av jeg tror det var 15 av de mest anerkjente medisinske vitenskapelige tidsskriftene. Så klart at når de heller ikke er med i den kunnskapsutviklingen som gjelder, som skjer for oss andre, så er det en risikofaktor. Så er det det som jeg er opptatt av da, ugunstig livsstil. Det er dessverre blitt identifisert som en av årsakene også til at man kan få helseplager etter hvert. Sånn er det jo egentlig for oss alle, men det gjelder også personer med Williams syndrom eller de som har utviklingshemming generelt. Og Berit, hun var inne på det, men når jeg startet å jobbe på Frambu for noen år siden, så sto det at de med Williams syndrom, de hadde først og fremst spiseproblemer som i barnealder, og det vokste de av seg, og deretter hadde de ingen ernæringsrelaterte utfordringer. I dag vet vi at det er en sannhet med modifikasjon. Av de 21 personer som var med i denne studien, så fant vi at de hadde nesten dobbelt så høy risiko for å utvikle overvekt og fedme som andre personer i samme alder i befolkningen ellers. Da sammenlignet vi med den HUNT-undersøkelsen, altså den store norske helseundersøkelsen. Og de hadde altså nesten like høy risiko for å utvikle overvekt og fedme som for eksempel diagnoser som Downs syndrom, som er mer anerkjent og som er mer, jeg tror flere kjenner igjen at det har lett for å utvikle overvekt. Så hadde jeg bare lyst til å vise da, at akkurat som for alle oss andre, når man utvikler, hvis man lever et passivt liv, altså er lite fysisk aktivitet og etter hvert får stor overvekt, så påvirker det kroppen på ulike måter. Og en av de tingene man vet at man har høy risiko for ved Williams syndrom, og det skyldes da elastinmangelen, er å få høyt blodtrykk. Men så så vi på hva hvis du legger på overvekt i tillegg. Og da fant vi at overvekten også øker blodtrykket, ikke sant? Så da er det noe med at en sårbarhet i seg selv ved diagnosen, og så legger du på en vanlig risikofaktor, sånn som overvekt, så får man på en måte litt sånn dobbelt effekt. Da gjør det at blodtrykket stiger enda mer. Det å være opptatt av livsstil vil jo da ikke ta bort den genetiske sårbarheten, men vi kan i hvert fall prøve å gjøre den risikoen så lav som mulig. Så må jeg si at når det gjelder Williams syndrom, så er det ikke bare overvekt som er en utfordring selv blant voksne. Lav vekt og undervekt, eller underernæring, forekommer også, og er faktisk mer vanlig blant voksne med Williams syndrom enn i befolkningen ellers. Og det som er typisk for det er at disse personene kan ha litt sånn stereotypisk og sære matvaner, altså de vil ha ting på en veldig spesiell måte, eller så spiser de ikke. Og dette startet nok i barnealder, men dette er en liten andel som ikke har vokst av seg dette helt. Men for å sette ting i perspektiv, da, så er det jo sånn at det er kanskje 50-60% av de voksne som strever med overvekt, og så er det kanskje 5% som strever med underernæring, sånn at det er mye mindre vanlig. Så kjente jeg at jeg må si innledningsvis, fordi når man snakker om det å jobbe med livsstil, både sunt kosthold og aktivitet, så opplever jeg ofte at mange blir utrygge. De lurer på, hva har jeg lov til? Man er bekymret for at hvordan skal man liksom få til en endring uten å krysse dette lovverket om bruk av tvang og makt. Men det er viktig også da, synes jeg, å minne om at vi har et annet lovverk, kommunale helse- og omsorgstjenester, og de sier at kommunen skal ved ytelse av helse- og omsorgstjenester fremme helse og søke å forebygge sykdom, skade og sosiale problemer. Og dette skal blant annet skje på opplysning, råd og veiledning. Med andre ord, man har lov til, på samme måte som for alle andre, og gi informasjon, veiledning og råd. Og selvfølgelig skal det ytes på en respektfull måte. Utfordringen for
personer med Williams-syndrom og andre med utviklingshemming har jo vært at dette har vært lite tilgjengelig for gruppa, og det er funnet få opplegg som er tilrettelagt for de med utviklingshemming. Men det her jeg nå ser et gryende engasjement i norske kommuner, og ser at flere og flere er nå opptatt av å begynne å diskutere hvordan kan vi nå gjøre dette. For det handler jo ikke om at noen her ønsker at vi skal bryte lovverket. Det er ment for å fremme respekt og integritet for voksne mennesker. Men det er også viktig å se når man strever med å få til noe, hvordan kan man være en god støttespiller. Og så vil jeg si at det kan være litt lurt å snakke om det. Fordi hvis man skal legge forskning til grunn fra Sverige, så er det sånn at når man intervjuet ulike tjenesteytere på ulike steder i kommunen, så opplevde man at de ulike kunne ha ganske ulike holdninger og forståelse av akkurat denne balansen her. Noen ønsket veldig mye styring, kontroll, regler, rutiner, mens andre var med helt i den andre enden og være mye mer liberale, at her måtte vi ha tro på folks evne til å ta vare på seg selv og selvstendighet. Og jeg kjenner igjen det litt, at jeg tror at folk kan ha litt ulik oppfatning av det, og da kan det være vanskelig å få til en målrettet og systematisk arbeid rundt det. Og jeg tenker, for en person med Williams syndrom som møter mange ulike tjenesteytere, hvis hver og en av de utøver eller viser litt ulike holdninger rundt dette, hvorvidt dette er viktig eller ikke, dette er noe vi skal jobbe, være opptatt av eller ikke, så klart at det kan gjøre det vanskelig også å vite hva er lurt for de å gjøre, for da får de litt ulike signaler. Men så til fysisk aktivitet. Hadde jeg lyst til å starte med å bare minne om denne her enkle kurven, men som er hentet fra helsenorge.no, at det er altså et nesten linjært sammenheng mellom mengde fysisk aktivitet og helsegevinst. Og grunnen til det er fordi at når man snakker om hvorvidt man oppnår anbefaling for fysisk aktivitet, eller man får til å trene mye eller lite, så er det viktig å ha med seg at bare man får til litt mer, så har man oppnådd noe. Det er liksom ikke sånt, det er ikke en terskel man må over for at man skal få effekt. Alt gir effekt. Opp til et visst nivå, hvor det ikke lenger, hvor det ser kurven flata. Men tilbake til den undersøkelsen som vi gjorde, da fant vi, og så vi da litt på, da gikk personer, voksne personer med Williams syndrom, men noe som nesten lignet denne mikrofonen, altså en liten sånn akselometer hadde de på seg hver dag i 7 dager hjemme. Og så brukte vi det til å måle og se hvor aktive de var. Fordelen med denne metoden er at vi får med både det som er strukturert treningsaktivitet, men også det som er hverdagsaktivitet. Og da fant vi at det var 22% av mennene som var med, som var nok aktive til å oppfylle da denne anbefalingen om 30 minutter fysisk aktivitet i moderat og hard intensitet daglig, mens det var bare 7% av kvinnene. Nå har helsedirektoratet endret den anbefalingen litt etter det, men likevel, dette indikerer det som veldig mange andre studier har funnet fra utlandet, at mange med utviklingshemming er passive som voksne. Men det vi også gjorde da, var at vi brukte en helt samme metode som de har gjort i en stor undersøkelse på idrettshøyskolen i forhold til fysisk aktivitet i befolkningen ellers. Og på grunn av at vi har brukt samme metode, så kan vi sammenligne resultatene. Og her er resultatene fra befolkningen ellers. Og det vi da ser er jo at menn med Williams syndrom ser ut til å være omtrent like aktive, eller faktisk litt mer aktive enn menn i befolkningen ellers. Mens kvinner ser ut til å komme litt dårligere ut. Så vi på en annen ting. Vi så på det her om, er det en sammenheng mellom hvor aktiv man er og den vekten man har? Og her har vi da sett på ulike vektkategorier oppover, og så har vi sett på gjennomsnittlig aktivitetsnivå. Som dere ser, så er det jo ingen sammenheng. Så hvorfor er dette interessant i det hele tatt? Jo, fordi dette er ganske annerledes enn sånn man finner det fra andre studier, fra befolkningen ellers, hvor det oftest er en ganske sånn klar gradient at jo tyngre kroppen blir, jo mindre aktivitet finner man når man måler det. Og det fikk oss å tenke på, det som også andre har studert, nemlig om kan det være sånn at det finnes noen egne barrierer eller rammer for hva som gjør at denne gruppa er aktiv eller mindre aktiv. Og for å først se på hva er det man har funnet
ut da, så kan være noe som hemmer at man har lyst til å være i aktivitet. Og når man spør dette er voksne personer med utviklingshemming generelt, så sier jeg at en del av de, de liker heller for eksempel håndarbeid eller finmotoriske aktiviteter framfor mer sånn treningsaktivitet. Så er det, det er jo samme som også hos andre. Altså når det er dårlig vær, glatt, kjenner flere med William som er engstelig for å gå ute når det er glatt. Liker ikke det, har litt balanseproblemer i utgangspunktet, og når det da kommer bli glatt i tillegg, så har de kanskje erfart å falle en gang eller to, og så blir de engstelige for det, og da vil de ikke gå ut. Det er jo i seg det samme som skjer hos mange av oss andre også. Så er det dette med manglende økonomiske ressurser, er en issue for noen, og dette med utfordringer rundt transport. At det å ta seg til en aktivitet kan medføre mange større, eller flere hindringer enn det de gjør for andre. Hvis man har, noen må ha skyss for å få det til, fra det å for eksempel navigere ved hjelp av kollektivtrafikk, det er vanskelig for mange med utviklingshemming, og så er det spesielt vanskelig for en del med Williams syndrom, siden de har spesifikke utfordringer i forhold til det å orientere seg i nye situasjoner. Så det gjør jo at de trenger hjelp for å få det til. Og da er man avhengig av å ha tilrettelagte aktiviteter i nærheten. Og det finner man at det er et dårligere tilbud da, til de med denne type tilretteleggingsbehov enn for andre. Men så fant de også noe annet som jeg synes er interessant. Og det er at en del opplever at de ikke har et miljø som er opptatt av eller støttende til at det er bra å være i fysisk aktivitet. Og det har noe med de holdningene vi rundt gjenspeiler, og som vi kan gjøre noe med. Fordi hvis man, heldigvis er det også studert og funnet noen faktorer som fremmer aktivitet. Og det er jo da sier man at aktiviteter hvor man opplever mestring, og at man i tillegg lærer noe nytt. Berit hadde jo noen flotte eksempler her med selv hvor vanskelig det kan være underveis, men den gleden av likevel å få til noe som faktisk har vært vanskelig, den er jo universell. Den gjelder oss alle, og den gjelder også de med Williams syndrom. Og selvfølgelig, selv om man har blitt voksen, og man er ferdig med skolen, så har man jo gode muligheter for å lære ting. Det gjelder også hos alle. Men så er det dette her som jeg tror noen ganger blir litt bortglemt i noen av disse aktivitetene. Og det er når man så på hva det var som gjorde at man for mange har en tendens til å starte med aktiviteter. Har forskningen vist. Men så slutter man etter en stund. Motivasjonen forsvinner, de er ikke interessert. Og da viser jeg at de som fortsatte å gå på aktiviteter i årevis, da fant de at det også var aktiviteter som fremmet sosial kontakt og samspill med andre i forbindelse med aktiviteten. Og jeg tenker for en gruppe som Williams syndrom, så er nok det helt avgjørende for at de skal ha motivasjonen over på sikt, at de også treffer noen, at de, ja, kanskje derfor mange av de er glad i å komme på Frambu blant annet, fordi at de treffer gamle kjente og får lov å gjøre nye erfaringer og opplevelser sammen med de, samtidig som de treffer noen nye. Det er sånne ting vi kan tenke på, at når man tilrettelegger for aktiviteter, at man finner noe match da, som gjør at man har det kjekt når man er der også. Så har jeg bare kort innom dette her med at vi gjorde en fysisk funksjonskartlegging. Det høres jo litt voldsomt, men vi rett og slett sjekket ut hvor langt klarer man å gå på 6 minutter. Og det er faktisk en sånn fysisk undersøkelse som har brukt veldig, veldig mye, og som viser seg å korrelere veldig mye til helsa di. Hvis du ikke klarer å gå mer enn 350 meter i løpet av 6 minutter, så er det egentlig det er ganske høy risiko for å ha helseplager. Og vi var ikke så mange, men vi fant jo noen som allerede i ung voksen alder altså er nede i der. Det er det de klarer. Men det som var mer interessant, synes jeg, var at vi gjorde det samme som med fysisk aktivitet, at vi så på gangkapasiteten i forhold til vekta. Og da fant vi at selvfølgelig den evnen til å bevege seg og ta seg rundt, den påvirkes ganske mye av det å gå opp i vekt.
Den gikk altså når man var overvektig, så gikk den ned 34 meter på en sånn test, og hvis man hadde det som heter fedme, så gikk man hele 111 meter kortere i snitt. Så det viser også hvordan det å utvikle i hvert fall stor overvekt kan påvirke hverdagslivet likevel, selv om sånn ganske direkte, uten og etter hvert, hvis man ikke er aktiv, oppmerksom på det, etter hvert også kan gjøre at man faktisk trenger mer tjenester, fordi alt blir tyngre å gjøre i praksis. Så for å prøve meg på en liten oppsummering når det gjelder fysisk aktivitet, så mener jeg at det er behov for å legge til rette for økt fysisk aktivitet i disse gruppene. Og som sagt, heldigvis, mange ting er på gang i kommunene. Så lurer jeg på om vi er nødt til å begynne å tenke oss litt om vi har behov for å ha noen egne strategier for å få med oss damene, eller i hvert fall være litt mer nysgjerrig på hvorfor de i større grad velger bort det å være i aktivitet sammenlignet med gutta eller mennene. Så skal jeg gå raskt videre til dette med sunt kosthold. Aller først hadde jeg lyst til å si, hva er det, sunt kosthold? For det opplever jeg som klinisk ernæringsfysiolog at mange er litt usikre på, og når jeg snakker om det, bruker det uttrykket, så mener jeg helsedirektoratets kostråd. Så vet jeg også at enkelte ganger så forekommer det underdiagnoser som gjør at vi er nødt til å individualisere kostholdet. Det er jo blant annet det som kliniske ernæringsfysiologer jobber med, men da skal det altså være etter en vurdering. Så skal jeg raskt gå videre til en av de utfordringene som jeg oppdaget i den undersøkelsen min, og det var at jeg spurte de om hvor mange ganger de spiste frukt per uke. Og her ser dere at det er under 30% av de med Williams syndrom som spiser frukt 4 ganger eller mer per uke. Det er under halvparten, så vidt 40%, som spiser grønnsaker 4 ganger per uke i den undersøkelsen vi gjorde. Og da, selv om ikke jeg kan si exakt hvor mye de spiste, så vet jeg jo at det er ganske langt unna rådet om 5 frukt og grønt om dagen. Og vi målte også dette, for man kan ikke bare basere seg på kanskje på hva de sier. Vi målte altså noen stoffer som bare kommer fra frukt og grønnsaker i blodet og fant akkurat det samme, at de med Williams syndrom så ut til å ha det laveste inntaket. Og da, her ser dere en sammenheng mellom disse stoffene fra frukt og grønnsaker og kroppsmasseindeks. For da kunne man kanskje tenke, er det at de spiser lite frukt og grønnsaker som gjør at de har høy risiko for overvekt? Nei, det er nemlig de som er tynnest i denne gruppa som spiser minst frukt og grønnsaker. Altså de som er, jeg tror at de er litt mer, kanskje litt sære, velger litt snevrere kosthold enn det mange andre gjør. Men det er all grunn her med så lavt inntak å tenke at alle godt kan spise litt mer. Så vi litt på dette med inntak av fisk. Og her ser du mange som spiste fisk 3 ganger, som ikke spiste fisk mer enn 3 ganger i uka. Og det er altså 100% av de med Williams syndrom. Ingen gjorde det. Og så jeg altså på om de tok tilskudd av omega-3, eller det, altså tran eller annen type tilskudd, og det var 24%, og bare halvparten så mange som i de 2 andre gruppene. Så da var det kanskje ikke så overraskende at også de med Williams syndrom viste seg, når vi målte i blodet, hadde den laveste konsentrasjon av sånne sunne omega-3-fettsyrer i blodet. Så det er all grunn til å tenke at her er det også noe å jobbe med i forhold til å prøve å få de til å synes at det er ålreit å spise mer fisk. Så skal jeg kort innom et siste poeng som vi så på. Dette er hvor ofte man drikker brus. Dette er ikke basert på de med Williams syndrom, men de med Downs syndrom. Og det var fordi at når vi skulle sammenligne når man bor hjemme med pårørende og bor i eget bofellesskap, så var det så få i studien min som av de med Williams syndrom som bodde hjemme hos pårørende, så det var ikke mulig å lage en sammenligning. Men resultatet viste seg at når man flytter for seg selv, så ser det ut som når en del begynner å drikke litt mer brus. Og akkurat frekvensen er blant de med Williams syndrom er den samme som blant de med Downs syndrom. Man begynner altså, det er mange flere som drikker mer brus. Så hadde jeg lyst til å si litt om dette med måltidsmønster og mellommåltid.
alle undersøkelser vi har i dag sier at de voksne med utviklingshemming, og i og for seg de med Williams syndrom, de har et regelmessig kosthold. De er flinke til å spise regelmessige måltider. Men det er indikasjon på at det er ganske høy forekomst av småspising mellom måltidene. En del driver med litt sånn småsnacksing, mer eller mindre hele tiden. Og i hvert fall hvis vi skal se på en svensk undersøkelse, så fant de at for om lag en femtedel, så utgjør den småspisingen mesteparten av det de spiser i løpet av en dag. Så med andre ord, da hjelper det ikke å spise sunn mat til måltidene hvis man hele tiden driver og spiser mellom måltidene. Og vet du hva? Oi, nå gjorde jeg det samme som Christer, vet du. Når de også så på hva man spiste i den småspisingen, vet du hva som er vanlig å spise til mellommåltider i Norge? I befolkningen generelt? Godteri, tror jeg. Ja, noen. Nei, befolkningen er kanskje... I befolkningen generelt, nå var jeg kanskje litt utydelig, for da mente jeg... I sånne store norske kostholdsundersøkelser så finner man at den vanligste tingen å spise mellom måltider er frukt. Men hvis du svarer på vegne av personer med utviklingshemming, så er det faktisk kjeks og kaker. Det indikerer denne studien fra Sverige. Vi har ikke tilsvarende studier fra Norge, men jeg tror at det noen ganger er riktig. At det er litt mye sånn småsnacksing. Og derfor så hadde jeg lyst til å bare ta med det her, fordi jeg møter noen ganger så sier jeg at ja, vi koser oss litt med maten da, men det må man, og så er vi litt flinke, men så er vi flinke til å gå tur. Og det er jeg veldig glad for. Veldig glad for at man er flink til å legge til rette for turer. Det er mye man kan snakke. Apropos det her med de gode samtalene i forhold til psykisk helse og det å bli sett og bekreftet, kan absolutt gjøre den samtalen mens man rusler en tur. Men... Poenget er at hvis man allikevel koser seg veldig mye med maten, så må man gå veldig langt for å kompensere for det energibehovet. Så derfor må man være litt opptatt av begge deler hvis vi skal komme i havn. Så for å oppsummere dette her, Williams syndromgruppen, i hvert fall den undersøkelsen vi hadde, viste å ha et mindre gunstig kostholdsmønster enn altså personer med Downs syndrom, for eksempel. Og at de behøver opplæring og veiledning, da, tenker jeg, i forhold til hva som er sunn mat og hvordan de kan få i seg det. Da hadde jeg lyst til å gi dere noen praktiske tips, som i og for seg gjelder da alle. Vi vet at de fleste spiser mer frukt og grønnsaker hvis man får det servert på fat og ferdig oppdelt, at det ligger enkelt og tilgjengelig. Det er ting vi kan hjelpe til med, hvis de vil. Og så kan man jo introdusere nye måter å spise frukt og grønnsaker til middag på. Og jeg tror at en del er litt følsomme i munnen. De liker ikke alle mulige konsistenser. De liker, og noen har også problemer med å tygge harde ting, og da må vi tenke litt på hvordan vi serverer grønnsaker, eller hvordan vi kan lage det på en måte som gjør at de får lyst til å spise det. Og så vil jeg bare nevne det med smoothie, og det vet jeg faktisk også, for dette har jeg vært og snakket om for de voksne i foreningen. Og apropos, ja, jeg har sjelden hatt så mange som var med og presenterte sammen med meg fra forsamlingen, som da, når jeg hadde en forelesning for de voksne med Williams syndrom. Men akkurat dette med smoothie vet jeg at noen har gått i innkjøpet og faktisk har begynt å drikke. Det er klart, her får man jo frukt og grønnsaker på en enkel måte å få i seg, apropos det med og mange synes at det er stas. Så det er jo noe man kan eventuelt utforske og prøve litt på. Og så må man selvfølgelig utforske litt dette med hvordan kan man få inn fisk, og tenke på både fisk som mulig pålegg og til middag. Ja, dette var det jeg snakket om i stad, om at tjenesteyterne kunne se at de hadde litt sånn ulik rolle. Jo, og så hadde jeg lyst til å... og nevne for dere en mulig ressurs. Stiftelsen SOR har på hjemmesiden sin et e-læringskurs som heter Mat og trivsel. Og det er et e-læringskurs om helse og sunn livsstil, og som er tilrettelagt for personer med lett grad av utviklingshemming. Det finnes, og det er tanken at de kan lese seg gjennom og jobbe med det alene eller sammen med en tjenesteyter. Eller man kan ta det litt hver for seg, og også bruke et sånt kurs som et utgangspunkt for å diskutere hvordan kan man få til endringer da,
eller som en, ja, som en start på et sånt arbeid. Ja. Jo, og så, som sagt, det jobbes nå fra ulike hold ganske mye med også i kommunen å se hvordan kan man lage verktøy for at tjenesteytere skal ha litt mer praktiske verktøy i dette veiledningsarbeidet. Og det, selv om dette selvfølgelig ruller og går kanskje litt langsommere enn mange skulle ønske, så vet jeg for eksempel allerede, bare i dette siste halvåret er jeg kontaktet av 6 kommuner som er i gang med ulike arbeid rundt det å se på rammene og hvordan man kan få til et bedre kosthold og mer aktivitet for voksne personer med utviklingshemming. Så her er det ting på gang, så jeg tenker at vi står overfor en spennende tid hvor vi skal forhåpentligvis komme litt videre, og vi kan forhåpentligvis etter hvert skrote disse gamle dataene og vise at det går like bra med helsa til de voksne med utviklingshemming som det går for oss andre. Så med det så sier jeg takk for oppmerksomheten.